Syvende dag av novenen til Jomfru Maria av Karmelberget. Treet. Over den lille grotten til venstre ser vi et tre med blad formet som flammer, som en usynlig vind sender mot fjellets topp, og som minner oss om den stille susen da Gud åpenbarte seg for profeten Elias. Dette treet, en terebint, symboliserer sjelen, som beveges av ånden. Den strekker sine røtter ned i dypet av renselsens mørke hule. Vi ber, vær hilset, du reneste jomfru, du er den ærerike jord, som uten såkorn har født ham som er næring til alle. Du er den jorden i hvilken syndens brodd ikke har spiret, mens fødselen har drept syndens brodd. Du er den jorden som kalles velsignelsens jord, fordi Guds velsignelse har blitt værende i deg, og dets frukt har blitt velsignet. Gå i forbønn hos ham, siden du er hans mor. Må han fylle våre sjeler med sin nåde og velsignelse. Tillitsfullt løfter vi vår røst og sier, «Å frelser, på forbønn av Guds mor og Karmels mor, frels oss!» Hill deg, Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå og i dødstime. Amen. Hill deg, Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå og i dødstime. Amen. Hill deg, Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen.